put in. We got passe på, de har en veldig fin jobb. Det egentlig en jobb jeg ikke tenkt meg til. Ha det, Helena. Luma book. Den som jeg liker best. Gabi-gabi. Hvor mye koster den? Disse her. Den? Ja. Naaman is... Vet du hva i Filippina? Den er bare... Det er bare i skogen. Den. Ja! Morsom? Uy, sama na nagtindog. Pwede din na magtindog dala. Uy, bentlit ka din sa lupa.
Der. Har kanskje de vært på sykler og... Helene! Sweet hotel. Vi bara se på den där. Linnea, hop. Vad ser på där där nere? Helene, Helena så klappa. Helena klappa. Notera att du har blivit i bättre form på det sista året. Du har haft gaffande 10 på dessa tre planer. Du har haft Linnea, Linnea, Scandic, ah, pilaka. This is a small bar, it's full of oil. Linnea, mahagbong lagi ka diho. Yeah, but it's cold na. Ay, she's tubo-tubo mang wait. Ay, we can say. Det torsk. Ser du, han har sånn skjegg. Torsk? Ja, det en fin liten torsk. Ok. Oi, han flink til å... Napaki kan å plane å... Sushi? Ja! Det länge siden vi ikke spist sushi. Ni hao. Står det ni hao. Vil du ha sushi? Ja. Men det er ikke annet slags. Den eneste sushi jeg liker er ris, og så er det sånn laks oppe. Ja, det er som ni hao. Ay, Maritu. Maritu. Now we have some talarkan. Vent til henne her. Hva er det fortsatt varmt, Lala? Ja. Au! Blåsa! Enir. Enir. Det veldig sånn sopp. Det jo fleinsopp. Det jo... Jeg søker meg om du resten. Spiste du et stykke? Du og Annika spiste et stykke hver. Å, herregud.
pappa. Yeah, snart now, okay?